De store utfordringene for helsevesenet i dag med hensyn til IKT er jo det at systemene ikke snakker i lag. Vi ser veldig ofte at vi kan få pasienter inn på sykehus fra andre regioner i landet, der vi må bruke den gode gamle telefaksen for å få tak i informasjonen som er om den pasienten ved hjemsykehuset. Og det tar tid, og mange ganger så har ikke pasientene den tida hvis de kommer inn i akuttsyk. Så derfor så er det veldig tungvint sånn som det er i dag. Og vi savner et system som gjør at alle sykehusene i landet kan snakke i lag til enhver tid. Så den plattformen som er laget nå, som et konsept med fremtidens helsevesen, den løser veldig mange av de utfordringene som dagens helsevesen og pasienter har. Nemlig det å ha enkel tilgang til informasjon, og at du får enkel flyt av informasjon mellom pasient, mellom lege og mellom ulike sykehus og helseinstitusjoner. Så det er imponerende å se hva man har fått til der.